Kristoffer Askelsen og Tobias Borkevik Børke Eide og lengst fram Oskar Haga. Du kan ta det masse stedet om, Martin, så kommer det alt det greit for deg. Bra, gutter! Stabæk I hvitt mot venstre. Flott ball til Tor Lange. Lange får skyte. Det gjør han også. Spissvinkel over målet. Emil Sillnes og innleggssituasjonen startet. Høyre til Sillnes, en mot en mot Cooper. Cooper mot venstrebein Emil Sillnes, det blir Cooper lite, drar seg innover, Sillnes skyter, og det kampens første målsjanse. Nesten et, kanskje også en styring fra Sindre Maurits Hansen her. Simen Lillevik nede, slår ballen til et hjørnespark. Målet til Simen Ylvik Kjellvold. Nesten en drømmedeby der for... Lange skyter! Lange kliner til! Og ballen tundrer inn I stolpen via keeperhanskene til Simen Ylvik Kjellvold. Kanonen fra... Tor Lange. Sindre Maurits Hansen med venstrebeinet. Kanonskåren! Skårer I debuten mot gamleklubben. Sindre Maurits Hansen tar ballen ned på brystet. Klinker den I nota med venstrebeinet. Det en flott langpassning fra Christian Jahr. Strømmen I ledelsen. Og det for så vidt også fortjent. Vi også får mål I reprise. Her ser medtaket. Avslutningen kontant. Her Tobias Borkvink Børkeide. Gått opp for Kristoffer Hulén som trekkes ned på Høyrebekk. Mathias Cooper sentralt på midten. I det... Sebastian Pedersen får en god mulighet til å doble strømmeledelsen. Strekker den på flere. Sørger på bordet som slår inn. Det gjør han også. Ut fra Lange. Løper han til Kjønn. Lund kan skyte. Gjør det. God blokkering av Christian Jahr. Det nærmeste Stabæk har vært så langt I kampen. Kanskje jeg kan si at det ble noen målsjanse ut av det. I hvert fall sitt andre hjørnespark. Lange lader I alle fall ut kanonen. Der kommer det, og den strålende! Det to strømmen! Her kommer det til å være en ny torpedo. 20 minutter først. Og andre omgang, nesten to Lange, doble ledelsen og et vakkert frispark. Kommentar hos kampens 10 siste minutter. Det fortsatte strømmen I det Magnus Solum spilles gjennom av Pedersen. Returen. Kjemperedning av den godeste Simen Lillevik Kjellevold. Martin Trø klarte å løfte mål. Gutta har klart. Da hadde det stått 3 minutter strømmen.
isteden så har vi fortsatt stadig et håp om poeng etter den bedre prøvingen der. Vi skal få se hvor god det kan gå. Det også manøver. Den kan bli skummel. Den blir veldig skummel, men... Simon Lindevik kjenner jo Magne Solund, der med treningsassistent, det gjør han ikke. En ny god redning fra Simon Lindevik kjenner han. Han er fyr! Skal Solund skjøre? Kom igjen! Kom igjen! Det blir ikke så langt enig. Nå lange prøver en kopi. Vi skal gå og ha den. Nå har vi gått som en avstand. Samme tre på Jørgensen laget fra Christian Jahr, som tok på brystet dundre med venstre beina. Så Petter Mathias Olsen har tenkt til å komme på tre. Så skal vi gå rett på Simon Lillevik Kjellehold. Etter pause, nydelig frispark fra Tove Lange. Etter 20 minutter av omgangen, dobla strømmeledelsen, den står seg fortsatt. Perfekt Askutsen, Anders Oskar er her. Lenge siden bakken er lange, der kan også Stavek redusere, og det gjør det. Det Martin Storesund. Det en god gammeldags opptrulling, med strømmen nå for sent hele tiden. 2-1. Drøyt 2,5 minutter på overtid. Martin Storesund er Stabæks første målskorer i kampen. Skal vi se hvor mye mer Bærumlaget får for å bli Bærumlaget på utliggende. Det var 0 sekunder. Kampen ender med 2-1. Strømmen. Vinner fortjent. Morten Sødal takker for seg. Vi må lese mer om kampen og ikke minst reaksjoner. Så er det bare å følge med på rb.no utover kvelden. Og så blir morgendagens romerettsblad. Glemme deg. Glemme å trykke på. Ja, men jeg sa det. Det ble veldig noe strømmepunkt. Høydepunktet jeg kunne bare trykke her på et par av det her i salen. Ja, jeg trykket på en eller annen.